Vi skjønner jo når vi stanger hodet mot veggen, men jeg skal starte med å si noe positivt da, så før jeg kommer med resten av ramsa på det negative. Det er positivt at det nå kommer statistikk fra RMI knyttet til volum, saksbehandlingstid og kostnader. Vi får håpe at det blir godt og kvalitetssikret, og at politiet arbeider med å kvalitetssikre sporprøvene som sendes til DNA-analyse. Det er bra. Men så er man altså da så fornøyd med tidsfristene som er holdt. Statsråden sa ikke hvilke tidsfrist det var. Er det 4 uker? Og da har jeg lyst til å stille spørsmålet, hvorfor er man så fornøyd med at det tar 4 uker i Norge, mens det tar noen dager i en del andre land, som jeg synes vi faktisk burde ha ambisjon å sammenligne oss med, spesielt siden at vi sier selv at vi skal være verdensledende. Og så stilte jeg et spørsmål om Universitetet i Tromsø, som man altså da synes er fantastisk å etablere. Det betyr at man synes det er fint med flere fagmiljøer, men vil altså ikke bruke et fagmiljø som er delvis finansiert. Forslag om å overta deler av GENA er ikke noe over bordet-forslag. Det har statsråden vært kjent med i flere år, men han vil ikke, fordi at man vil heller vente på Tromsø og at det skal bli etablert der. Og da er et konkret spørsmål til statsråden, siden Tromsø er det man satser på. Hvordan kan det ha seg at Tromsø ennå ikke har akkreditert? I åpen høring med justiskomiteen i forrige periode, da var man i gang. Det sier de fortsatt. De er i gang med akkrediteringsarbeidet. Hvordan i all verden skal et akkrediteringsarbeid gjennomføres uten et laboratorium eller analyserutiner? En akkreditering er altså basert på rutiner på et laboratorium, et konkret laboratorium. Jeg har ikke fått med at det er etablert i Tromsø, samt opplysninger om opplæringsrutiner for nye ansatte, avvikshåndtering, skjema og retningslinjer for samarbeid. Ingenting av det er på plass i Tromsø. Og da er spørsmålet, hvorfor satser man alt på det kortet, framfor å kvitte seg med de prinsipielle motforestillingene mot å bruke noe som startet med en blanding av offentlige og private midler, som altså Næringsdepartementet skryter av i sine skrytevideoer for hvor flink regjeringen er til å satse på kvinnelige gründere. Jeg må virkelig si at jeg synes det er en underdrivelse å si spesielt. Jeg kunne godt tenke meg å si, er det sånn at statsråden har noe spesielt imot å overta noe som har vært privat? Eller er det sånn at statsråden satser alt på at Tromsø skal bli en suksess, uansett hvor mange år og hvor lang tid det måtte ta?